Tilbake ved sykehuset, som han mener satte livet hans i fare. Jeg føler ubehag rett og slett ved å være på dette sykehuset som jeg mener har gjort en veldig grov, et grovt overtramp i forhold til meg da, min situasjon. Dag Rørbakk ble sammen med 450 personer stående på uprioritert venteliste i nesten et år på urologisk avdeling ved Universitetssykehuset Nord-Norge og utviklet kreft i prostata. Denne sykdommen kan når som helst ende med tilbakefall, og jeg vet ikke hva slags utfall dette vil få, rett og slett. Altså. TV 2 har den siste uka avdekket omfattende systemsvikt ved norske sykehus. Et søskenpar i Mo i Rana mistet moren sin etter at røntgenbildene som kunne reddet henne, forsvant i sykehusets datasystem. Det er jo et liv som er gått tapt. Pasient- og brukerombudet i Hordaland mener det glipper så ofte og så alvorlig på norske sykehus at pasientene må være forberedt på at man kan falle utenfor systemet. Nå så må jeg si at jeg oppfordrer alle til å sjekke når de ikke hører noe. Hvordan står det til? Nettopp fordi en vet at en faller ut av systemene. Svar kommer ikke i tide. Universitetssykehuset Nord-Norge mener de har ryddet opp på urologisk avdeling. De jobber også aktivt med å redusere ventetida på andre avdelinger gjennom pasientforløpsprosjekt. Det siste året så har vi laget nye og ensartede systemer og forsøkt å organisere dette mer hensiktsmessig og ensartet i alle avdelingene. Dag Rørbakk venter nå på at Statens helsetilsyn skal behandle ferdig saken hans. Jeg har jo også sett og skjønt at dette er noe som ikke bare er avgrenset til UNN og urologisk avdeling her, men også til mange andre sykehus rundt omkring i hele Norge.